og har reist til Thessalonika. Kreskens har reist til Galatia, og Titus til Dalmatia. Bare Lukas er hos meg. Hent Markus og ta ham med deg hit, for han er nyttig for meg i tjenesten. Og Tychicus har jeg sendt til Efesos. Når du kommer, ta da med deg kappen som jeg lot bli igjen hos Karpus i Troas, og bøkene, særlig pergamentrullene. Kobbersmeden Alexander gjorde meg mye vondt. Må Herren gjengjelde ham etter hans gjerninger. Du må også passe deg for ham, for han gikk kraftig imot våre ord. Ved mitt første forsvar var det ingen som sto sammen med meg, men alle forlot meg. Måtte det ikke bli dem tilregnet. Her ser vi at Paulus blir veldig personlig og konkret, og han opplever ikke bare mentalt og sosialt, men han opplever det veldig konkret og nevner navnet på en del av de menneskene som har sviktet han, og han roser også de som fortsatt står med han. Og så fortsetter vi i vers 17. Overskriften over det avsnittet er: Herren er trofast. Men Herren sto med meg og ga meg kraft, slik at budskapet kunne bli forkynt fullt ut ved meg, så alle hedningene kunne få høre. Jeg ble også fridd ut fra løvens gap. Og Herren skal utfri meg fra all ond gjerning og frelse meg inn i sitt himmelske rike. Ham være ære i all evighet. Amen. Det står at Herren sto med Paulus, og vi vet at Herren Jesus har åpenbart seg mange ganger for Paulus og gitt han direkte oppmuntringer og direkte undervisning. Og så står det her at han gjorde dette for at budskapet skulle kunne bli forkynt fullt ut ved meg. Så det som Paulus forkynner, det er det fulle evangeliet som alle mennesker, hedninger, kunne få høre. Og det står også at han ble fridd ut fra løvenskap. Det tror jeg ikke er bildelig, det tror jeg er rent fysisk. At han kanskje har rett og slett havnet i en situasjon der han har stått overfor en løve som ønsker å ta liv av han, men så har han blitt reddet ifra det. Og så leser vi avslutningsvis her. Kom før vinteren, står det på det siste avsnittet. Hans siste avsnittet blir det. Hils Priska og Aquilas og Onesiforos husfolk. Erastus ble igjen i Korint, men Trofimus etterlot jeg syk i Milet. Gjør ditt ytterste for å komme før vinteren. Eubulus hilser deg. Det samme gjør Pudens, Linus, Claudia og alle brødrene. Og så det siste verset, farvel, står det som overskrift der. Og der står det i vers 22: Herren Jesus Kristus være med din ånd. Nåde være med dere. Amen. Det er tydelig at det er fortsatt en liten gjeng som står med Paulus. Ikke så rent liten heller. Det er jo herligt å se. Det er en ting her som jeg synes er litt interessant å kommentere, det at det står at Trofimus etterlot jeg syk i Milet. Og det er jo utrolig hvordan en del folk som ikke tror på guddommelig helbredelse tar opp dette verset her. Men det at Paulus stort sett opplevde kraften i tegn og under, og vekte opp døde og kastet ut demoner, og at Jesus sa at dette er et tegn som skal følge alle de som tror på meg, og at det var det som faktisk var det vanlige, at det glemmer han fullstendig bort. Men at Paulus etterlot seg en, så det er Trofimus i byen Milet fordi han var syk, ja, det gjør han et veldig, veldig nummer av. Men dette er vel helst unntaket som bekrefter regelen. Hva sykdommen gikk ut på, det aner vi jo ingenting om. Men i hvert fall så lot ikke Paulus seg stoppe i Guds kall, selv om at en av medarbeiderne hans ble syk. Så etterlot han i Milet for å fullføre sitt kall. Så får du jo tenke hva du vil om det, men vi mennesker har jo ofte en veldig tendens å tenke negativt, og i hvert fall med kristne. Vi tenker liksom at det er da ikke et eller annet, en eller annen unnskyldning vi kan finne for å ikke tro Guds ord og Guds løfter og Guds kraft. Men dette verset skal altså ikke brukes i en sånn sammenheng. Og så er det en herlig avslutning da. Herren Jesus Kristus være med din ånd. Nåde være med dere. Amen.
Da skal du ha takk for at du har fulgt meg i dette bibelstudiet, og jeg vil oppmuntre deg til å lese det på egen hånd og be Herren om å åpenbare ordet for deg i større og større grad. Gud velsigne deg i Jesu navn. Amen.